Dette Video Games No Way, og med de andre som vi har med i serien, som Barfar. Chris. Duke MVP! Og Ondskap, men hva har skjedd med Ondskap? Du en av prank av meg. Og... Jeg tror det Chris. Han tror det Chris. Og ja, folkens, forresten, dere som ser på meg, så skal jeg bare si sorry for at dere egentlig ikke fikk se episode 3, og jeg ikke fikk vært med på den. Men det var noe feil på Minecraft, så jeg fikk recordet, eller vært inn på det. Vær så god. Jeg var ikke hjemme. Så, ja. Ingen som merker hva som skjedde. Og vi synes dette var litt overdrevent. Ja, men... Det er Chris, det er ikke noen som har fritids til sånn. Nei, du, jeg har lagt farm. Ja. Wow, unnskyldningen din var bra. Jeg har en liten donasjon. Jeg tar det. Hæ? Hva det? Nei, det var bare noe... Å, gi meg det, Diamond. Jeg slår deg ikke helt. Det var... Jeg bender deg. Ok, jeg må bare få noe tre. Du slo meg. Nei, gud, det fy faen. Men skal vi fikse creative, eller? Ja, jeg synes det. Ja, og før dere hører hvem det var, skriv fort i comment, du som gidder. Dere har 1-2 minutter på dere, eller noe? Hvem trodde du det var? Nei, ikke slå meg, fy faen da! Jeg banker deg, jeg mener. Ok, kom igjen da! Game mode, Diamond Sword. Nei! Sånn, jeg starter det. Ja, få dere vekk. Oi, jeg fløy på utsida av huset. Men vi tar bare bøtter da. Ja, vi tar bøtter, men ikke ta lava-bøtter. Nei, ikke gidd det, bare fyll opp med klosser og så fjern dem igjen. Nei, vi tar jo... Nei, bare ta vann. Det går mye fort. Jo! Bare ta bøtta. Jeg bruker bøtta. Se hvor fort. Jeg fikk ned 3 nå. Fy faen da, stakkars deg da. Jeg mener jeg, Chris. Det var slemt jo. Chris, du burde ikke gjort dette med husene. Ja, skal jeg si hvem det var, eller? Ja, si det. Nå kan du si det. Nei, kan jeg si det? Ja. Skal vi si det? For meg er det helt samme, men... Nei! Vent til neste episode, så kan jeg finne ut selv. Nei, jeg sier ikke, jeg vil ha det vennskapet. Jeg tror det er Ole. Han tror det er Ole. Oi. Ole eller Chris. Oi! Hvorfor skulle det vært meg? Hvorfor skulle det vært meg også da? Hvorfor skulle det vært... Jeg har ikke grunn! Men det er de jeg tror mest er på noe... Ja. Ja. Hvem er det som har tilgang til å ha serveren åpen? Hei, jeg er ikke skyld på meg nå. Fy faen da. Hvem er det kåket mitt? Sorry, jeg skal fikse det. Jeg kan fikse det. Er det litt til da? Og jeg har lagt tå her. Jeg skal fikse det. Jeg klarte å ødelegge det når jeg drev å fikse på. Sånn, nå har du en evig farmer og greia. Time! Jeg tror det var Chris, jeg, for han sier at han har farmet hele tiden, og så får han en achievement nå. Ja, du får ikke achievement når du tar det der sugar canes da, og plasserer det ut. Skal du få en sånn achievement, du har plassert sugar canes? Ok, alle tar vekk bøtten, eller så har dere skjedd. Men nei, vi kan ikke ha sånn nå, vi skal drive og pranke hverandre på en stund nå. Nei, vi kan gjøre det hele tiden. Ta en pause da nå. Skal vi si hvem det var? Ja. Ja, det kan være godt. Jeg trodde Diamond hårde på når han er sånn, skal vi bare si det. Åja, men jeg trodde alle var Ståle. Hvorfor tror du ikke det var Ståle? Fordi han var første runde. Ja, men skal vi si hvem det var? Ja, det kan. Ja. Det var sikkert alle tre. Det var Chris. Sant, det var Chris Ole. Nei. Å, kjeft da. Å, Chris, gi meg Diamond eller Tiki. En diamond eller en stack med iron. Stack med iron. Hvorfor faen det? Det var jo ikke meg da. Jo, det fleste av meg er da. Det var Diamond HD, og det var Ståle de gjorde etter... Nei, ikke Ståle, men Ole etter recording. Det fikk du da. Er dette sant? Nei. Nei. Vi kan ikke drive og juge her og skylle på andre. Ja, sant. Ja, Chris. Jeg vil bare si det, Chris. Det ikke farlig. Jo, men jeg betaler meg ikke mer. Jeg har lov til å drepe ham hvis han lyger, sant?
Nei, ikke drep meg! Du lyger! Jeg er venner. Det er ikke noe jeg bestemmer, men... du velger selv hva du skal. Men jeg sier ikke at du skal drive og drepe. Det er dumt å drepe, da. For da mister du alle ting og levels og sånne ting. Hun har visst det deg, så får du mye større straff for deg hvis du dreper en for at han skylder på deg, og det er sant. Ja, men du skal jo snakke sant også, da. Ja, kan ikke dere bare si hvem som gjorde det? Det var Chris! Diamond, hvordan skal han gjøre det når han ikke engang var med forrige gang? Eller var han det? Jo, jeg var med. Var det? Ja, faen. Men hva var dere gjorde etter recordingen, da? Hvem? Hvordan vet du at de har gjort det etter recordingen? Jo, for jeg var i samtalen. Du var ikke det, du måtte gå. Og da ligger du kjøl på deg selv, Diamond. Hvordan visste du det og sånt? Nei, hvordan skal han vite at vi har gjort det, hvis han ikke var... Du sier jo at du har gjort det! Nei, for du kunne også gjort det mens du var der. Ja, men nå sier du at han måtte gå. Ja, men du går på slutt deg opp på huset. Ja, men han kunne gjort det før han hadde gått, da. Gå på slutt deg opp på huset ditt, og det var ikke ferdigbygd engang. Det var jo ferdigbygd hvis du kunne stå opp på huset mitt. Opp på taket? På ene siden? Ja. For det taket går over på begge sidene, vet du. Ja, men du kan stå på et tak som ikke er helt ferdig enda. Ja, men hvis noen kommer til å knuse huset mitt, kommer jeg til å klikke. Ja, hvem har gjort det? Hvem skal tilstå? Ja, men faktisk så hvis... Nei, vent litt, det var fint. Jeg ser på deg, jeg har sagt du altså. Ja, du er... du skal slå. Sorry, folkens. Dere som så på meg, jeg var bare bittelitt borte der, men ja. Borte hva? På en måte var du borte og begynte å sånn der chatte med de andre, bare... Hvem skal vi si det i? Nei. Greit, det var meg og Ole. Sånn, hva sa jeg? Ja, dere skal gi enten en diamond. Nei, du kan ikke tvinge mer. Arv. Vi har så vidt nettopp startet, det eneste... Rettsak! Jeg vil ha rettsak! Ja, hvor skal du ha rettsak? En politistasjon er ikke bygd enda. Ja, da har vi rettsak ute. Nei, vent, kom til huset mitt. Jo, vet du det. Ole, du kan ikke ha rettsaken da, når du er... Det er jeg som er politi. Du har det ja, lille... Ja, men du får ikke hatt det når du er enskilt. Hvorfor skal være politi noen grunn til å pranke folk? Ja. Så han kom til mitt hus, er det rettsak? Ja, jeg kan være dommer. Nei, jeg tror ikke... Nei, Ståle skal være dommer på når han ikke var her for... Ikke åpner der, da! Hvordan kan dette her være? Chris, kom opp her. Jeg bare ødelegger jeg. Ja. La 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 la. Ikke flå! Ok. Er noen som tar tiden? Shit, da har jeg nesten vært med. Jeg skal se. Nå har det gått... Ja, men, ondskap da. Han slo meg. 12 minutter, eller 13 nærmere. Diamond, bare stå nede, ikke gå opp. Ding, ding, ding. Flytt deg. Han slår? Du trøker opp i trynet på meg. Jeg hadde ingen sagt, det er ikke lov. Hvem skal stå hvor? Jeg skal stå her, og de der dustene skal stå der borte. Chris, du er ikke skyldig her for dette. Som den, du. Du er ikke mistenkt. Jo, jeg var da et lite sekund. Jeg dreper de... ja. Kom igjen da, Ståle! Nei, jeg må også bare finne... Jeg ser på det, lov til å være publikum i... Og du, han kommer til å drepe meg, jeg må bare finne noe. Høy, skulle du ha drapsvåpen? Jeg har våpen, men det får ikke altså... Kanskje vi skal bytte politi? Ja, jeg synes Ståle skal være politi. Den pranken her var bare litt morsom, fordi det var liksom sånn... Du har gjort det to ganger, liksom. Jeg har gjort det to, jeg har bare gjort det én gang. Jeg har bare pranket én gang, ja. Ja, jeg og Chris også har gjort det. Han var den som startet med det. Nei, Chris har vært med to ganger. Hvor tid var jeg med, da? Hæ? Du var med når jeg pranket Ståle. Jeg gitt det bare litt jord. Har vi andre til Ståle, sier du? Ole, kom! Hold kjeft av det, så dreper jeg! Ståle, kommer du? Ja, men jeg vet ikke hvor jeg er. Nei! Det er jo vondt! Ja, hva tror du at dette vil gjøre? Nei, det er ikke det. Oh, du! Men... Oi, sorry. Ståle, hvor er du? Ståle, kom opp! Ståle! Her? Ja, kom igjen! Skal rettssaken foregå der?
Ja, det skal den. Men ok, bare før vi gjør noe, så skal jeg bare si til dere som så på meg. Takk for at dere så på. Følg med på neste episode. Husk å trykke like og subscribe. Og den rettsaken her får dere se nesten enten I morgen eller noe, så ha det bra. Ha det. Sånn, ei. Jeg bare fortsetter å recorde, men jeg klipper det vekk, så ettersom jeg skal bli like mange episoder som dere nå, så tar jeg en til nå samtidig. Hvor mange så har vi filmen da? Hei, velkommen til Fossfløyd. Nå det rettsak, og jeg skal... Ja, folkens, velkommen til neste episode. Nå vi I rettsaken, så... Hvem skulle være dommer? Du kan være dommer, Ståle. Oi. Ja, men kan dere slutte å åpne på den siden her? Du har noe ødelegger ditt eget hus, Ole. Ja, greit. Ok. Jeg står her bare sånn for å være sikker på at dere ikke tar noe. Nei, med deg. Å, dritt og døft meg. Sånn. Beste rettsaksen ever. Ja, greit. Ok. Bare la den ligge der med. Ok, da starter jeg med Ole. Hvor... Hei, Diamond! Nei, au! Vi har jo allerede fått vite at de var de... Hold kjøpt, ondskap! Ok, skal vi vite hvem av dem da som skal få mest straff? En av dem skal dø, en skal betale... Det var hans idé! Det var ikke min idé, det var du som sa vi burde prank ham for å gjøre det. Nei! Jeg døymer på når han løy hele tiden og sa at det ikke var han. Sorry. Oh my god, det går ut hvis det skal bli slåing. Ikke slå. Ja. Det var ikke mye gøy. Stå dere i ro. I ro og i ro. Det blir... Ok. Stack med Iceburn kan... sammen. Ja, det Ile. Går ikke an. Du kan få litt tre. Da spør jeg deg. Ja. Når du var på vei for å pranke, hvem hadde du først snakket med da? Chris. Hvem hadde du først snakket med når du var på vei til å pranke? Ja, men jeg gir dere en idé til hva dere kunne gjøre. Å, du er skyldig. Gå ned. Det kan vi gi faen I. Diamond, gå ned. To sek! Ja. Jeg må avslutte episoden min, ja, så da ses vi senere. Ok. Takk, folkens. Skal resten av dere avslutte, eller? Nei, jeg har akkurat startet på igjen. Ja, men da ses vi. Tusen takk for å stoppe. Ha det, Ole! Ha det, Ole!